Fuck. Altså, jeg kunne ikke bare jobbe på han, men det var nesten her... Fuckings, hva er det? That's a suggested player team. Ja, men vi kan jo game litt, vi kan jo game litt quick først. Ja, jeg tar en quick. En quick. Da kan du være med hvis du vil. Jeg kan strekke meg til en. Luffe, hvorfor sitter ikke du øvende? Er du... Føler nei, du altså, har kjort roll over det? Eller har du bare gitt opp? Jeg har gitt opp i dag, for at i morgen har jeg jo sånn helt frem til klokka to på øv på det generelle, eller sant? Du er litt sånn som meg. Det er sånn, jeg tar noe 50, og så hvis jeg skal framføre, så bare, ja, det er en time jeg egentlig skal framføre. Ja, men jeg kan jo ta, det er sikkert bra, jeg burde jo sitte oppe på norsken, egentlig. Hallo, fy faen, hvis jeg blir trukket opp neste mandag, da blir jeg litt sånn lydmå. Okay. Ja. Det er sånn 18 dager en lukka til Crash Bandicoot kommer. Å, herregud. Med masteren. Ja, takk. Og fy faen, så jeg gleder meg. Ja, ikke sant? Åh, det blir så jævlig artig. Jeg skal kjøpe en shorts etterpå. Åja, på GameStop. Ja, jeg var ikke på GameStop shorts. Jeg skal gjøre med ny Minecraft-shortsen. Ikke ny Minecraft-shortsen. Jeg hørte at dere fikk den inn i går. Jeg selger dere skins! Ok, men det er positivt nå, det er at hvis vi vinner en runde, så kan ikke Arne føre en Junkrat med en gang. Andreas, har du et jævla problem? Ja, men når du bare er én karakter hver eneste gang. Nei, altså, det kan jeg, altså, det blir ikke noe bedre med Fredrik Fang. Åh! Roasty! Altså, jeg bare lurer, har folk... Ja, ok, jeg kjører bare, ja. Det er ikke bare i dag, Fredrik, men... Alt det er sånn hver dag. Skal faen med. Han kan ikke gille seg selv da. Åh, faen. Ok, men det er litt sånn. Faen, Falcon er faen mest skumle nå, så jeg vet ikke. Åh, det er kjævlig. Søko! Åh, oh, shit! Vent, jeg holder på bøsten. Jeg fikk ikke sett dette. Ja, det er... Hvorfor ble det blått game? Helm. Du tok. Grip dagen. Det står ikke å begynne med, jeg har Carpe Diem-sjøyten, ja, Mats blir sånn her. 1, 2, 3, dagen er fantastisk, og sånn her, så da blir jeg faen. 1, 2, 3, nå hopper vi ned. 4, 5, 6, vi er i gave.